Landsmøte. Den blå-blå regjeringas forslag som forandrer retning på samfunnsutviklingen må følges med argusøyne. Og etter alle gode innlag her i dag, så er jeg ikke i tvil om at det skjer. Every breath, og så videre. Forslagene er mange, det kjenner de alle, med påskudd om nærhet og demokrati. Kommunereformen, for eksempel, er ingen demokratireform totalt sett. Og sett med senterkvinnes øyne, hva betyr det for kvinner og kvinners muligheter til å være med og bestemme samfunnsutviklingen, at kommuner slås sammen og arbeidsplasser i kommunesektoren forsvinner? Retten til egen inntekt og frihet til å bestemme over eget liv er avhengig av en forutsigbar hverdag med sikkerhet for jobb. Dette er et ledd i bølgen som presser det offentlige ut. Det presser arbeidstakere, og det reder grunn for konkurranseutsetting og privatisering. Og dette er jo en global trend som har gått en stund i vår vestlige verden. Vi vet fra andre land at resultatet blir lønnsdumping, mer press på arbeidstider og arbeidstakerrettigheter, lengre vakter, oftere søndagsjobbing, mer pålagt overtid, midlertidige ansettelser og så videre. Det medfører usikkerhet i arbeidsforholdene, skaper personlige, familiemessige og helsemessige problemer. Det er ingen tvil om at regjeringen har planer om å gjøre Norge lik andre vestlige land når vi ser forslaget til ny arbeidsmiljølov. En politikk som til sjuende og sist skaper større forskjeller mellom folk, større utrygghet i arbeidslivet, sentralisering, og som legger til rette for at det offentlige kan overtas til markedet og det private, for ikke å si multinasjonale selskaper. Noen bærer kostnader ved en slik utvikling, og vi er redd for at kvinner vil bære en stor del av denne børen når presset på offentlige tjenester kan forventes å øke. En ILO-rapport viser at etter finanskrisen har 13 millioner kvinnearbeidsplasser vært borte som følge av innstramminger i offentlige budsjetter, som er medisin for økonomisk vekst for tida. 80% av arbeidstakerne i offentlig sektor er kvinner. Andre yrker der kvinner er i flertall, er yrker der de i stor grad jobbes ubekvemme arbeidstider. Og dette betyr at forandring til arbeidsmiljøloven vil ramme kvinner ekstra hardt. I tillegg, sammen med en ukritisk tilpasning til EU-regelverk for fri flyt av arbeidskraft, som undergraver nasjonale reguleringer. Det fører til at ungdom velger bort utdanning til slike yrker. Vi skal være motkraften som jobber for å bevare våre velferdsordninger og en sunn økonomi som tilgodeser alle. Vi er motkraften som skal unngå at Norge skal gå i globaliseringsfellen. Takk. Da skal jeg referere dem som vi har på talelista etter pausen. Det er Helge Lajord, Lise Marie Sommerstad, Siren Tømmerbakke, Ole André Storsnes, Johan Daniel Hetta, Ivar.